I dag så feirer vi bystatusen Moss fikk den 10. august 1720. Og det var etter at 15 brave borgere av byen skrev et brev til kong Fredrik den 4. Og på sine knær ba om at byen måtte bli en by. Stormektigste monark, allernådigste arveherre og konge, vi undertegnede på egne og samtlige medborgeres vegne her på Moss, nedkaster oss aller underdanigst for deres kongelige majestets føtter med aller ydmykeste begjæring at deres kongelige majestet av nåde og godhet for sine tro undersåtters fremtarv og beste allernådigste ville forunne dette lille sted en egen øvrighet eller byfogd. Hvilken som magistrat på stedet kan håndheve oss ut i alle tilfelle, ettersom vi fattige borgere meget lider derunder at magistraten så langt ifra oss er boende, en del med de store og utålelige omkostninger for oss som vi må avvende på magistratens reiser hit til stedet, hver gang noe er at forrette, enten ut i justissaker eller skifteforretninger. Det var ikke mange mossinger i 1720. Verket og alt som lå på den andre siden av Mosselva, det var ikke Moss. Heller ikke Jeløya. Nei, Moss i 1720 lå mellom Storgata og Kongens gate, Gudes gate, Henrik Gerners gate og Møllegata. Dronningens gate var en sump som ikke det var anbefalt å bygge på. Men beliggenheten med Vannsjø, Mossefossen og den rolige havnen var attraktiv. Hit kom handelsfolket, og etter hvert vokste byen. I 1801 1748 innbyggere. I 1905 8448. I 1945 17415. I 1970 24600. Og i 2014 31200 mossinger. I denne utviklingen kommer industrien. Det er brennerier og bryggerier, det er Moss jernverk, og det er Moss glassverk og Moss verft. Trio Wing og Helly Hansen er internasjonalt kjente merkevarer. Det er her mossingen jobber. Det er her mossingen formes. Det er oppgangstider, og det er nedgangstider. Det er befolkningsvekst, og det er tider med befolkningsnedgang. Mossesjelen utvikles. Vi er og har alltid vært et knutepunkt. Et møtested for veien videre. Mot Oslo, eller Europa, eller utover havet og den store verden. I dag har vi Hansen Protection, Stabbure, Wärtsilä, Mosshavn, Contica, Rockwool og Aker Solutions som noen av de største industriarbeidsplassene. Ja, da har vi kommet oss rett og slett ut i bussen i Moss. Vi er på Helleren på Krappfoss. Dette er det stedet hvor vi antar at den første mossingen, eller de første mossingene, bodde i yngre steinalder. Og siden så har det jo bare blitt flere og flere folk i denne byen. Og ved nyttår så gjorde vi et kjempebyks ved at Moss og Rygge ble slått sammen til én kommune. Så nå er vi faktisk 49.341 personer i Moss. Og med meg her, ute i busskassen, så har jeg med meg Andreas Humpland. Velkommen. Takk, jeg har skjønt at jeg skal ikke si hei. Nei. Jeg skal si, er du her, Eva? Ja, det er veldig viktig når du er i Moss. Er du her, Eva? Takk skal du ha. Vær så god. Jeg får det ikke til helt, men jeg gjør mitt beste. Andreas er journalist og sosiolog, vært mange år i Dagbladet som skribent og kommentator. Og så har vi med Eva Nyhaug. Hei, er du her, Eva? Ja, er du her, Eva? Ja. Du er journalist i Moss Avis, og du har laget en serie som heter Oss i Nye Moss, i Moss Avis. Ja. Fortell litt om hvem du har møtt. Hvem er mossingen? Mossingene jeg har møtt er jo ikke alltid ekte mossinger i den rette forstand, men de føler seg veldig sånn det. Det er jo en salig blanding av innflyttere og folk som har bodd her hele livet.
Men fellesbetegnelsen at alle superstolte av byen sin. Og det overrasket meg litt, for jeg har liksom latt meg blende litt av kommentarfeltet I min egen avis, og det Riksvei 19 og sure, ja, ikke sant? Ja. Men folk superstolte av både beliggenhet, av folkeslaget mossinger. Vi hyggelige folk. Men når du sier innflyttere, det betyr jo at vi ble jo mange flere fordi vi slo sammen to kommuner. Det ble vi. Men de innflytterne du har vært, hvor kommer de fra? De kommer fra hele landet og fra hele verden, faktisk. Veldig mange nordlendinger kom hit for å få jobb. Og så det veldig mange arbeidsinnvandrere. Du hadde liksom 70-tallet med glassverket og trioving og sånn, hvor det kom tyrkere og mange vietnamesere, båtflyktinger. Så det en salig blanding av folk, men bare bra folk. Bare bra folk. Det fellesbetegnelsen du vil gi? Etter ille bra mange... folk, det litt Fredrikstad kanskje? Det litt Fredrikstad, men ja, det men jeg sier det. Kjempefint, Eva. Nå skal vi se noen av de Eva har portrettert. Og så du da. Nå har vi sett noen mossinger, Andreas. Ja, jeg forsket en gang på noe som heter innflytterplagen. Det var det innfødte, så det var en plage med alle disse innflytterne som kom, fordi de respekterte ikke skikk og bruk blant de innfødte. Og det verste var når innflytterne overgikk de innfødte I å høre til, og ble enda mer patrioter enn de som var der fra før. Og det en litt alvorlig sak. Det oppfatter jeg som I dette tilfellet at det en forskjell på å være mossing og det å bo I moss. Og du må ha liksom, fortellinger om moss levende I deg selv. Og det noe annet enn tilfelligvis å bo I moss. Og det vel en utfordring, vil jeg tro, for å finne den rette fellesfortellingen om hva det å være mossing når moss forandre seg. Det kanskje ikke lenger fortellinger som går helt tilbake til fossen og industrien, og den gang Moss var en stor fotballby og så videre. De som har flyttet inn, og som nå kommer flere til å flytte inn, fordi det så mye boligbygging I sentrum. De glad for å være her, folk som kommer. Men hadde du noe inntrykk av, som Andreas inne på, at folk, at vi ser på hverandre litt... Litt sånn du utenifra og vi innifra. Det noe igjen av det? Jeg tror ikke det, men jeg tror at mange av de som har kommet hit veldig overrasket over hvor hyggelig det her. Og mange av dem nok, de har nok tatt til seg mossetingene mye mer enn vi mossinger selv. Jeg har I hvert fall sett byen med helt nye øyne gjennom innflytterne, og har blitt enda mer glad I denne byen. Da. Men for du nevnte at det skapte konflikt, det, da, når de som kom utenifra på en måte overkompenserte. Ja, først overkompenserte du, så blir det så mange at de kan overta styr og stell I byen, for eksempel. Og da det den verdien, den statusen, de som har bodd her I fire generasjoner, da mister de eksklusiviteten ved eiendomsretten til fortellinger om oss. Og det ikke sikkert de klarer eller vil følge med på den endrede fortellingen om oss. For med den kolossale, etter nedleggingen av industrien og Pettersson spesielt, så har jo byen fått et helt annet preg. Den har til og med mistet lukta, som var det alle I resten av landet visste om oss. Og nå altså det sentrum, kan du si, for den største endringen I Moss, den nye Moss. Det skumleste hvis det eiendomsutviklere som ikke skjønner hva Moss Altså kortsiktige eiendomsutviklere en forbannelse for en hver by eller område I transformasjon. For de kopierer gode ideer andre steder fra, uden å forholde seg til den lokale historien. Jeg vet, kanskje dere har vært heldige med eiendomsutviklerne I Moss? Du som journalist, der kan du gå inn og høre. Vel vil jeg si. Men jeg intervjuet en arkitekt her om dagen, gleder seg og håper de får lov å være med og bygge opp Moss, for byen de elsker på en måte. Og det jo nye generasjoner, ofte barnebarn av gamle politikere I byen her og sånn. Og det synes jeg veldig hyggelig, for jeg tenkte at alle kom til å, liksom, I det man fikk muligheten, så dro man ut da, og ikke kom tilbake. Tør du å våge deg på et litt fremtidsbilde av Moss?
Ja, det vet jeg jo ingenting om, så det, derfor er jeg fri til å gjøre det. Det som skjer nå er jo denne transformasjonen av byen. Altså, det er noen av de tingene som skapte Moss med, som et handelssted for omgivelsene og som en stor havn. Kanskje det er mindre viktig. Politiske myndigheter, innbyggere og eiendomsutviklere viser omsorg for Moss. Ta vare på Moss og prøver å fortelle videre en historie om Moss som går langt tilbake og begynner med Vansjø og begynner med Fossen. Det er å vise omsorg for Moss. Forvitring er dersom byen altså på en måte faller fra hverandre i enkeltmiljøer, og der det som er en del av den historiske fortellingen bare blir borte. Altså at Moss blir et tilfeldig sted i verden. Og det tredje, fornyelse, er altså det som du er inne på, at gode krefter, både de innfødte, tilbakeflyttere og innflyttere, klarer å fornye Moss og gjøre det Moss Rygge nå til en ny fortelling som de alle føler seg hjemme i. Det er den gode fornyelsen. Men jeg tenker litt på det med da, det vi snakker om nå, det er jo at vi mister kontakten med fortiden når vi skal inn i fremtiden. Det er vel kanskje sånne jubileumsfeiringer som vi har med på hvert 25. år, med på å opprettholde en viss kontinuitet? Ikke opprettholde, men lage fornye fortellinger. Og det er jo det som er poenget med jubileet, det er ikke å hylle det som var, men lage den fortellingen som knytter det som var til det som er, og det som skal komme. Hvis en mossing klarer å si, hva var det du sa, Andreas? Er du her, Eva? Jeg skal si det. Er du her, Eva? Takk til Andreas og Eva. Nå skal vi videre i sendingen.